Jeg må innrømme at jeg synes det utrolig spesielt å sende ut et permitteringsvarsel til kona mi, liksom. Ja, det skjønner jeg. Og liksom, men selvfølgelig ikke bare kona si, men det noe med den der, men alle de ansatte som alle sammen ekstremt viktige, da. Velkommen til 9. episode av Holzweiler Podcast. I dagens episode så skal vi snakke med Andreas Holzweiler. Andreas har startet Holzweiler sammen med søsteren sin Susanne og kona Maria. Andreas en sjef med et stort hjerte. Han uredd, han vis, han har enormt mye kjærlighet for de rundt seg. Vi jo nå i en veldig spesiell situasjon, både på godt og vondt, og det mange bedrifter som har det tøft om dagen på grunn av koronaviruset. Så vi skal i dag snakke med Andreas om hvordan Holzweiler har håndtert denne situasjonen, og hvilke tiltak det har gjort, og hvordan han tror fremtiden kommer til å se ut for merket. Andreas, velkommen i studio. Takk for det. Hvordan føler du deg i dag? Jeg føler meg nok mer vis enn det jeg har gjort på veldig, veldig lang tid. Det litt sånn, de siste par ukene, og også ukene før det, så det skjedd såpass mye ting at man jo litt sånn i høygir, samtidig som man finner en sånn ro i det allikevel. Mm. Så, men jeg føler meg egentlig ganske bra. Mm. Gjør det. Nå er det mange som har hatt hjemmekontor siste tiden, og sittet inne og holdt på. Hva det du har fylt dagene med? Nei, altså, de siste uken spesielt, så har jo mye gått ut på å se hvordan man kan sikre vårt selskap i den situasjonen som alle har havnet i. Så det har jo også vært hjemmekontor for min del. Man har liksom måttet kombinere det og skulle ta tak i alle disse situasjonene som samtidig som man skal være semilærer for barna og barnehageonkel og oppi det også... snakke med venner og liksom være til stede for folk rundt seg, og så ha en sånn distanse som har vært veldig snodig, da. Man har lyst til å være samlet og gi folk en klem, og så plutselig så man veldig sånn distansert, men allikevel så har det vært mye nærhet, synes jeg. Du jo et veldig klemmemenneske. Ja. Hvordan har det vært å ikke kunne ha den fysiske kontakten med folk? Altså, det har jo vært... Jeg synes det er ganske vanskelig. Jeg veldig glad i det. Jeg synes jo... jeg har selv vært småforkjøla og fikk bihulebetennelse, og har jo da også med vilje holdt meg kanskje litt unna barna og kona, og liksom ikke vært så tett opp i de eller i tilfelle, men samtidig så det jo en snodig situasjon. Men jeg føler likevel at det har vært mye nærhet, da. Jeg har hørt ganske mange snakke om, altså på tross av det kjipe da med denne situasjonen, så det mange som sier at det kommer så mye positivt fram i en sånn her tid, da. Mange som har begynt å tenke veldig nytt, og hvis du ser på sosiale medier, så det ekstremt mye kreativitet som skjer om dagen, fordi folk sitter mye alene og sitter hjemme og sånne ting. Føler du at du har begynt å tenke litt annerledes på ting, eller at den tiden alene har påvirket deg på noen som helst måte? Altså, for det første så har man jo fått mye mer sånn, kvalitetstid med familien. Noe som også blir en sånn reminder på at vi jager rundt, og man rusher fra avtale til avtale, og når man plutselig har hatt to helger på rad hvor vi faktisk har vært sammen med alle i husholdningen hele tiden, så endrer jo det på mye, og det også en veldig sånn fin ting, hvor mange kanskje før spøkte litt om at nå blir det mye skilsmisser eller mye nye barn, så det på en måte også litt sånn at, at det er sånn, i hvert fall jeg og Maria har snakket mye om det, at det er veldig koselig den tiden vi har sammen, ser at barna er kanskje mer harmoniske. Så må man jo være kreativ på en annen måte, da, ikke sant? Vi har vært mye ute sammen i hagen og gjort liksom praktiske ting, og samtidig som det har vært mye jobb også, så det er noe med den der, det er akkurat som at barna også plutselig ser oss i en arbeidshverdag, da. Ja. Det er en sånn snodig turn, på en eller annen måte, at vi en del av deres skolehverdag, og de er en del av vår jobbhverdag. Og så har vi det samme som etter jobb og skole, som liksom middagen. Så det er jo en... det endrer jo på en måte mye av tankesett,
man blir også kreativ. Jeg tror også når man blir satt I litt sånne ekstraordinære situasjoner, så må man tenke annerledes. Mm. Og jeg har også veldig forståelse for veldig mange som blir, som fryser, og som ikke vet, shit, hva skal jeg gjøre nå? Men for min del så har det nok vært veldig sånn, jeg blir I hvert fall når det unntakstilstand, eller når det ting som sånn litt I det ekstreme, så blir jeg ofte veldig sånn pragmatisk. Jeg blir ikke så... jeg blir faktisk veldig lite redd. Jeg blir veldig lite fortvilet. Mm. Så jeg blir mer pragmatisk og løsningsorientert. Da. Og det gjør jo de tider vi nå, så må man være løsningsorientert. Man må spare på alle steder man kan spare. Man må hente inn... man må ha noen dialoger og samtaler med folk som man kanskje ellers ikke ville hatt. Mm. Og man må by opp mye mer til en sånn... et fellesskap da. Og det hvis det en ting jeg ser som for min del som har vært ekstremt positiv, som har vært en sånn livsfilosofi for meg egentlig hele veien gjennom, nettopp det med fellesskap og det med å være sammen om ting, og ikke være sånn meg og mitt. Og det synes jeg at jeg har møtt nå mye mer enn tidligere, selv om det også folk som veldig sånn, tenker kun på sitt eget, så det også fair I den situasjonen som det nå. Men det synes jeg har vært veldig positivt oppi det, altså. Ja, sant. Interessant. Du jo sjefen over hele skuta her, over Holzweiler-skipet. Hvordan har det vært å ha det ansvaret I en sånn her situasjon, og skal lede Holzweiler-båten, måtte jeg på si? Nei, altså for det første så jeg jo en av de som har startet Holzweiler, og det som jeg synes har vært sånn enormt fint å se, og litt som jeg også har vært inn på tidligere, at det jo et team, ikke sant? Det på ingen spørsmål til meg som har vært sjefen I skuta som skal styre alt, eller som skal... det kommet enormt mange initiativ fra samtlige, da. Om det fra deltid til mellomledere, til de andre eierne. Liksom. Det på en måte... Vi alle sammen I det, da. Og det klart at det og da... Men samtidig så med det hovedansvaret som en sånn daglig ledertitel bringer med seg sånn rent juridisk sett, så har det jo vært, som sagt, veldig sånn... Man må gå veldig sånn praktisk til verks, men samtidig så har det også vært emosjonelt på mange måter. Det vi har måttet permittere mange ansatte. Vi har... permittering I seg selv en ting jeg aldri har vært innom, ikke inn på tanken engang. Og det har vært sånne ting som jeg må innrømme at jeg synes det utrolig spesielt å sende ut et permitteringsvarsel til kona mi liksom. Ja, det skjønner jeg. Og liksom, men selvfølgelig ikke bare kona si, men det noe med den der men alle de ansatte som alle sammen ekstremt viktige da, som da blir permittert I de som blir permittert og som har viktige funksjoner egentlig, men som ikke får utøvd jobben sin på den riktige måten, eller hvor man rett og slett bare blir nødt til å ta de valgene. Det har vært en sånn, en absurd følelse, fordi at jeg hadde ikke trodd at det, hvis man hadde fortalt meg det for et halvt år siden, så hadde jeg ikke, det hadde jeg ikke trodd på, liksom. Nei. Men det klart, når det sånne ting som dette her skjer, så det viktig, og da det også enormt fint å se den forståelsen som kommer rundt det. Da. Og I tillegg at man bor I Norge, hvor da også staten går inn og faktisk sørger for at det blir lagt til rette for både arbeidstaker, men også arbeidsgiver, om tiltak som letter veldig fra et tidlig tidspunkt. Fordi igjen, de reglene som på en måte I et normalt tilfelle, de rammer enda hardere da. Sånn sett så, men det har vært liksom, mixed emotions, men samtidig så har jeg også måttet liksom riste de alt, altså at det blir alt for følsomt fra meg, fordi det handler jo om at vi ønsker å, når man kommer seg gjennom dette her, så ønsker vi at vi skal komme tilbake til normal, og at vi skal fortsette med I hvert fall den samme stabben, og at ikke det skal gå ut over det faste. Da. Og da det disse her instant tiltakene som må til, og det har vært veldig absurd, egentlig. Ja. Og sånn det hverdagen din denne uken nå har vært I forhold til Holzweiler? Hva det dere på en måte har jobbet, eller du jobbet mest med? Altså, det går jo på, mye går jo på nettopp det å forstå konsekvensene, da. Forstå hele kjeden av reaksjoner som skjer,
når dette her slår inn. Mm. For det jo en ting jo det at ting stenger, kundene våre slutter å selge varer fra den ene dagen til den andre, vi selv slutter å selge varer fra den ene dagen til den andre. Cashflowen stopper opp, og da forstå konsekvensen av det for oss som har ekstremt mye faste utgifter, for kundene våre som har ekstremt mange faste utgifter. Og da måtte prøve å se for seg hvor lang tid dette kan ta i første omgang, og da legge til rette for det. Og det jo dialoger med bank, det dialoger med leverandører, det dialoger med kundene våre, og det da samtidig også gjøre tiltak som kan skape omsetning for oss og for andre, og det gjennom selvfølgelig da digitale, sosiale medier, gjennom e-commerce-plattformer, gjennom de partnerne man har. Da. Så det handler jo om å prøve å få hjulene til å fortsette å rulle, og så blir det kanskje mindre sånn, man tenker kanskje ikke så long term akkurat nå, nå tenker man fra dag til dag nesten, ja. Og så bare få en total kontroll overalt, og, så det på en måte det dagene mine går i da. Den tiden vi i nå, og alt som skjer med Holzweiler da, hvordan tror du det kommer til å påvirke merket sånn i fremtiden, når vi ferdig med denne tiden, koronatiden? Altså jeg tror at, jeg tror det vil påvirke alle på mange mulige måter. Jeg tror jo at dette jo en ting som så, dette en ting som ingen av oss har opplevd før i den graden her, og det vil ha noen langtidskonsekvenser i forhold til konsum, og det vil være også på et tidspunkt hvor man må retenke litt hvordan man er bygd opp, og hvor mye varer som kan produseres, og hvor mye varer man kan faktisk selge, og ambisjonsnivået i en periode fremover i hvert fall. Jeg tror jeg er veldig opptatt av å finne en balanse mellom det der å få hjulene til å gå i gang, men ikke at man skal kapitalisere på en sånn kritisk unntakstilstand. Da. Hvor mange ser muligheter for å gjøre ditten og datten for å tjene penger og sånne ting. Det har jeg også veldig respekt for det skal også til. Men for vår del så tror jeg at min ambisjon er at Holzweiler skal komme styrket ut av det. Men at vi taper penger på det og har tapt penger på det allerede, det jo helt obvious. Det jo, det kommer man heller ikke til å ta igjen sånn med det første. Og det er bare en... Det er bare en... Alt annet vil jo være naivt, da. Ja, sant. Min pri 1 er at det ikke skal ramme noen av de ansatte. Det jeg enormt opptatt av, at alle kan komme tilbake til jobbene sine, og at... og føle en trygghet i Holzweiler. Det er fordi vi har mange ting vi har lyst til å gjøre som ikke bare handler om å lage klær, men det handler om det å bygge videre på det vi holder på med innenfor flere felt, ja. Og det handler om mennesker først og fremst, og det, så det, men at det vil påvirke oss på mange områder, det jo helt klart. Det jo veldig mange bedrifter den tiden her som har måttet omstille seg og tenke veldig nytt og gjøre forskjellige typer tiltak. Hvilken type omstillinger er det dere har gjort i Holzweiler i den tiden her? Nei, altså det jo disse strakstiltakene man må ta da, som bedrift når du plutselig står oppe i en pandemi og rett og slett en sånn helt ny absurd situasjon. Men det handler også om det forretningstekniske, da, fordi vi driver jo en business som er avhengig av penger inn og varer inn og varer ut. Og så oppi dette her så dukker det opp valutakriser i tillegg, hvor norske kroner bare går på en total kollaps, hvor vi kjøper alle varene våre i US-dollar og euro. Og da handler det om å balansere også eksporten oppi dette her, og sørge for at ballen fortsatt ruller videre. Men det handler om rett og slett bare en mye mer nitty-gritty måte å jobbe på alle ledd. Og jeg tror nok omstillingen handler også mye om å tørre opp i det hele, også tenke strategisk og tenke hvordan ting videre, og rett og slett søke disse dialogene mye tettere enn det man kanskje har gjort tidligere. Vi jo nok ikke der at vi har totalt omstilt oss eller tenkt på hvordan vi skal endre vårt setup, men vi ser jo for eksempel sånn som at
Vi I full sving med å skape digitalt showroom, for eksempel. Mm. Vi ser at Paris Fashion Week I mest sannsynlig ikke kommer til å bli gjennomført. Vi, wow. Det spøker for København, det spøker for ja, de andre motukene. Og det gjør at vi må gjøre da, disse tiltakene nå, sånn at vi ikke plutselig står der uten å ha noe tilgang til kundene. Og det spesielt det digitale viktig da. Så må man jo fortsette å skape da, ha muligheten for å kunne skape content og bygge varemerket videre opp I alt dette her. Og så kan man heller ikke gå ut ifra at dette her skal vare I 5 år på en måte. Man må prøve å se optimistisk på at, at de tiltakene som nå blir gjort har såpass stor effekt at dette her faktisk kan kan normalisere seg raskere enn en worst case scenario. Mm. Føler du at du klarer å se lys I tunnelen? Ja, jeg føler egentlig at, at det uansett så vil det, det vil jo da, hvis et worst case scenario korona skulle vare de neste 2 til 3 årene, så det jo sånn at alt som alt som på en måte du gjør over en lengre periode blir en hverdag. Mm. Så hvis det da plutselig den nye hverdagen blir at man mye mindre sosial, man mye mindre ute, man mye, man må begrense hvor mange antall mennesker som på et sted, det blir ikke de samme konsertene, det blir ikke de samme fotballkampene, det blir ikke de samme arbeidsmulighetene, det blir ikke den samme omsetningen, så må du jo et eller annet sted, det blir jo, da blir jo det den nye hverdagen. Mm. Og ergo så må du da også tilpasse deg det. Så det jo noe med den der, vi mennesker har jo en evne til å tilpasse oss uansett I hvilken setting vi I. Og det derfor jeg ser definitivt også lyset I tunnelen, og jeg ser også en mulighet for at dette faktisk kan også komme til å gå bra når vi kommer videre. Mm. Og som sagt, og dette kommer til å gå videre, og det kommer 100%. Til å gå bedre. Mm. Hvis du skal komme noen råd til andre bedrifter I dag, som I samme situasjon, eller I samme bransje, da, hva vil du sagt da? Jeg tror egentlig det gjelder veldig mange, det jo ekstremt mange bedrifter som rammet I den tiden vi inne nå. Mm. Og det jo fra de små til de store, til, og det jo svært, det også noen som ikke rammet I det hele tatt, men, og det også noen som profiterer av krisen, som vil alltid være. Mm. Men det handler jo, jeg tror mye handler om nå å benytte seg av de tiltakene man kan ta og ha virkelig gå inn og brette opp armene og jobbe der hvor man kan. Jeg tror også det handler om denne nærheten vi snakker om og rett og slett ha den nærheten spesielt til de ansatte, til teamet sitt og hele tiden sørge for at, ikke de, at det skapes en usikkerhet. Jeg tror det viktig å rett og slett bare erkjenne at dette et problem og at man må snu hver eneste krone. Det ikke tid for sløsing, det ikke tid for men man må få med seg folk I et kollektiv fellesskap, og at alle ledd da, I vår bransje for eksempel, hvis man driver en butikk, så må man få med seg gårdeieren, man må få lengre kredittider med leverandører, og man må rett og slett bare gå inn I det I et fellesskap og et partnerskap, og jeg tror det I hvert fall det siste stedet man kommer langt med nå en form for sånn egocentrisk tankegang. Ja. Jeg tror man rett og slett må prøve å sette seg inn I alles sko da. Og det tror jeg kanskje den største prøvelsen, fordi at man har en tendens til å veldig sånn, dette påvirker oss sånn eller sånn, og egentlig skulle man hatt et fantastisk bra år, og vi skulle egentlig omsatt så mye, vi skulle egentlig tjent så mye penger, men det ikke det det egentlig handler om nå. Det handler om at alle kommer seg gjennom dette her, fordi hvis det ett ledd som blir den store skadelideren eller den store, den som mest skadelidende her, eller om det så det på en måte ikke noe, det ikke noe vinn I det hele tatt, så det handler om å prøve å skape en vinn-vinn-situasjon for alle parter involvert da. Ja. Så dette en sånn kollektiv fellesskap, og det tror jeg det viktigste rådet til alle å rett og slett bare erkjenne det og ikke være total grådig på sitt. Det det aller viktigste, tror jeg. Da. Mm. Hvordan tror du dette påvirker forbrukeren I motorbransjen? Altså, jeg tror det som hovedutfordringen akkurat nå jo at vi I en man på en måte I en full stoppmodus. Da. Mm. Det veldig mange butikker som har stengt.
Det også noen som åpne, men de som åpne har nesten ikke en kunde forbi, fordi folk oppfordres til å bli hjemme, og det også helt riktig. Mm. Og så det noe med det at varer står klare på lager til å skulle leveres, men det ingen som kan ta imot varer. Og samtidig så, som det blitt gjort store varekjøp for fremtidige sesonger, så hoper det seg opp på folks lagre. Mm. I tillegg så kommer det den faktoren inn at folk redde. Folk er redde fordi de glad I. Folk er redde for sin egen økonomi. Mange permitterte. Mange mange mister jobben sin. Mm. Og jeg tror liksom for vår bransje så kanskje det siste du tenker på akkurat nå sånn, nei, nå må jeg få meg nye genser, eller jeg må kjøpe meg nye kjole, eller ja. Hva med det bryllup I sommer? Ikke sant? Kanskje ikke de skal kjøpe seg nye kjole til det bryllupet, kanskje ikke engang skal på det bryllupet. Mm. Så det så ekstremt bråstopp da, ja. I hele konsumet. Og det lider jo en bransje som driver innenfor retail allerede enormt da, I forveien med en verden som I endring da, generelt mm. hvordan man bruker produktene. Så det jo klart at, og så det litt som vi var inne på tidligere også, det med valuta, at plutselig så blir varene mye dyrere, men konsumenten kanskje ikke villig til å betale den oppgangen I pris som det egentlig burde koste, fordi det man prissensitiv I utgangspunktet. Mm. Så det jo en sånn, det jo et sånn sammensurium som gjør at det denne bråstoppen som på en måte over lenge sikt mm. Fatalt da, for hele retailbransjen, for alle som driver fysiske butikker. Mm. Og som sagt, så lenge krisen pågår, så vil jo også konsumertankegangen være annerledes, fordi at man rett og slett begrenser seg mer på det man faktisk vil, hvor mye penger man vil bruke. Da. Mm. Så det påvirker bransjen vår enormt, og så påvirker det andre mer eller mindre. Altså noen steder det ikke så mye business på I disse månedene her. Andre steder, for eksempel på fjellet, om det de som har hytteturismen, som normalt bruker mye penger I påsketider eller I andre steder, de har plutselig mistet noe vital del av omsetningen sin. Så dette mm. Også veldig sånn individuelt, da, hvor at det trengs grep, og man trenger å gjøre tiltak for å faktisk også hjelpe de enkelte bedrifter I mer eller mindre forstand. Og det det som... Så konsumet jo viktigst, at man klarer å for opprettholde et konsum via de plattformene man faktisk fortsatt kan handle. Mm. Eller, så det jo den der kollektive dugnaden som også handler om å og at ikke ting går fullstendig I stå da. Det mye skjebner, ikke sant? Det på samme måte som vi en gründer bedrift som familieeid, og så det jo også liksom veldig mange av butikkene der ute som eller andre selskap generelt, som bare alle enormt sårbare. Mm. Og som sagt, det gjelder også de store og de små, og man har lagt årevis med sjel og passion og penger og egentlig hele sitt livsfundament I sånne ting, og så plutselig så står alt på en måte på, kan det føles som alt står på hell, og det viktig at på en måte, det derfor det viktig med en opprettholdelse av konsum, og spesielt når man kommer igjennom det, at man ikke stopper opp videre da. Mm. Så det jo det som er veldig sånn, ja, prekært akkurat nå da. Mm. Holzweiler jo en stor familiebedrift. Føler du at dette har påvirket familien deres, familierelasjonene? Altså, man har jo opplevd utfordringer som gründer før. Mm. Altså, man har jo, eller som på en måte, vi har jo drevet dette her nå I 14 år, og det føles jo, ikke sant, når man tar disse vekststegene, så det jo hele tiden litt sånn, føles innimellom med hvert vekststeg, så kommer det nye utfordringer. Mm. Så det jo ikke første gang man står I en utfordrende situasjon. Dette bare en helt annen type utfordrende situasjon, fordi det handler ikke om at vi har skiftet et system som ikke funket, eller at vi har gjort et lagerskifte som var mye mer krevende enn det vi hadde sett for oss. Eller. Dette handler jo rett og slett om at man blir satt I en situasjon som så lite selvpåført som man kunne tenkt seg at det kunne vært. Da. Mm. Dette jo ikke noe... Det handler jo ikke om at folk driver dårlig, eller rett og slett. Det jo en helt ny situasjon. Mm. Men jeg føler at med de utfordringene vi har hatt tidligere også, så vil jo dette
Så har vi stått like sterkt I det nå som vi har gjort tidligere, og det jo på en måte hele Holzweiler-familien som på en måte alle som jobber her nærmest, jo, jo I dette sammen. Mm. Så det jo det som, det, igjen, de gjør jo hverandre sterkere da, og det jo det som har vært på en måte det ekstremt fine oppi dette her, jo rett og slett å se den der, den kollektiviteten som, som Mm. Føler du at du har lært mye om deg selv I denne prosessen? Jeg har ikke hatt så mye tid til å tenke på meg selv egentlig. Nei. Jeg har, men jeg, jeg sa til en kollega her om dagen at jeg føler på en måte på en sånn, jeg føler, det, det noe sånn mestring I det å lære nye ting. Mm. Ikke sant? Når det da virkelig sånn, du må gjøre konkrete tiltak, og du må ta tak I noen nye områder og felt som du aldri har tatt tak I før, mm. så gir jo det også en form for sånn, en følelse av at okay, at dette her kan jeg dette takler jeg mm. ikke sant og det gir igjen en selvtillit som gjør at du kan stå kanskje stødigere for de ansatte også at gi dem en trygghet I at du vi skal tilbake på den hesten her liksom vi skal tilbake og og folk skal tilbake og det så det jo viktig tror jeg da fordi det jo også helt naturlig for mange sikkert også å gå skikkelig på en smell og bli ikke klare å stå I den stå i en situasjon hvor man må bære noe av byrden da. Mm. Og det men jeg føler som sagt at her mange med å bære byrden da. Ja. Jeg føler meg ikke alene I det og jeg føler ikke at jeg må gå inn I en sånn men jeg tror nok kanskje når jeg kommer når vi kommer oss gjennom det at det vil komme en form for reaksjon I det litt sånn at man da tør å puste ut ordentlig det, ja. Det som regel det litt sånn jeg bygd da. Så ja. Da vil det alltid være litt sånn kanskje en periode hvor jeg trenger å bare puste litt. Mm. Andreas, tusen takk for at du kunne bli med I dag. Superinteressant å høre om alt du har delt. Takk for at du ville dele såpass mye. Det noe du har lyst til å tilføre helt til slutt? Jeg bare vil at folk skal beholde optimismen oppe, og så vil jeg jo selvfølgelig at, at man skal tenke partnerskap. Mm. Og det har vært viktig for meg de siste, egentlig fra vi har drevet fra dag 1, at dette et partnerskap, mm. men den enda mer viktig I den tiden vi inne nå. At hvis man ikke tenker partnerskap, så tror jeg det blir vanskelig å komme igjennom den også. Ja. Så det det min oppfordring til alle partnership, ass. Mm. Det viktig. Ja. Andreas, tusen takk. Takk til alle som har hørt på, så høres vi I neste episode. Det gjør vi. Ja, takk.